Pasientskadeerstatningsordningen ble i sin tid etablert for å sikre at pasienter som påført skade etter behandlingssvikt i helsevesenet skal få en riktig erstatning. Og menerstatning en kompensasjon for tapt livsutfoldelse, og hovedregelen som flere har vært inne på, at pasienten får en engangsutbetaling. Unntaksbestemmelsen terminutbetaling dersom det foreligger særlige grunner. Gjennom media det blitt gjort kjent at Norsk pasienterstatning i enkelte tilfeller har vedtatt terminvise utbetalinger av menerstatning fordi pasienten har kort forventet levetid. I en sak har det kommet fram at staten ville utmåle menerstatning ut fra hvor lenge en kreftsyk 32-åring hadde igjen å leve, men staten gjorde om vedtaket rett før han døde og ga han full erstatning. En annen sak, som ble kjent gjennom VG 15. desember 2008, handler om kreftsyke Tommy Berg, som ble tilkjent menerstatning fra staten på grunn av alvorlig feilbehandling i det offentlige helsevesen. Legene overså hans kreft i 14 måneder og forsinket en kreftdiagnose som medførte kreftspredning og alvorlig uhelbredelig sykdom. Norsk pasienterstatnings egne sakkyndige mente diagnosen burde vært stilt allerede i 2006, og Berg fikk tilkjent 900 000 i erstatning, men Norsk pasienterstatning brukte en sjelden unntaksregel i lovverket, og Berg fikk utbetalt bare en femtedel med den begrunnelsen at han snart skulle dø. En slik behandling fremstår som svært urimelig. Det helt uforståelig at skadens alvorlighetsgrad blir brukt som et argument for å redusere erstatningssummen etter en skade som påført av det offentlige helsevesen. Det kan umulig lovgiver ha ment. Jeg enig med stortingsrepresentant Karin Andersen fra SV i det hun uttalte til VG i forbindelse med denne saken, sitat, «Helseministeren og regjeringen må ta denne saken og få på plass etikk og menneskelig hensyn som styrer når staten skal opptre. Slik bøllete og hjerterå håndtering må stoppes.» Sitat slutt. Karin Andersen uttrykte den gang at det behov for å få på plass klarere retningslinjer. Det har hverken representanten Andersen eller regjeringen tatt tak i. Høyre fremmet derfor det forslaget vi har til behandling i dag, og som et tillegg til paragraf 3-9 om at menerstatningen fastsettes som en engangssum med mindre det åpenbart i skadelidtes interesse å fastsette menerstatning helt eller delvis til terminbeløp. Det forundrer meg at regjeringspartiene ikke støtter Høyres forslag, et forslag som nettopp ville være klargjørende. Det kanskje grunn til å spørre om hvor det blitt av etikken og de menneskelige hensynene som representanten Andersen fra SV etterspurte. Regjeringspartiene synes nå tydeligvis at lovverket greit som det og i innstillingen bare gjentar de det som står i paragraf 9 i dag, og så legger de til, sitat, «Problemstillingene om terminvise fastsettelse av menerstatning vil vurderes av pasientskadeerstatningsutvalget», og viser til et brev fra statsråden, hvor han uttaler at han tar sikte på å gjøre utvalget kjent med problemstillingene i forslaget og synspunktene knyttet til dette, sitat slutt. Dette politisk ansvarsfraskrivelse. Regjeringspartiene og regjeringen vil ikke ta stilling til et så viktig prinsipielt spørsmål, men skyver det over til byråkratiet, og det uforståelig, og det skuffende. Det tydeligvis tolkningsmuligheter og uklarheter i dagens lovverk. Vedtaket fra NPE angående Tommy Berg fikk strykkarakter av jusprofessor Fleischer, Norges fremste ekspert på erstatningsrett, som uttalte i forbindelse med Berg-saken at meningen med paragraf 3-9 måten utbetalingen skal skje på, ikke å redusere den totale erstatningen. Det Høyre enig i. Som lovgivere har vi et ansvar for å sørge for et så klart lovverk som mulig, og at det ikke kan tolkes slik at det går utover det enkelte mennesket, slik det gjort i denne saken. Nå har vi muligheten til å rette opp denne urettferdigheten. Det for sent for Tommy Berg. Han død. Men det et viktig prinsipielt spørsmål, fordi Berg-saken vil kunne gi presedens for lignende saker i fremtiden. Som sagt så fremstår det som svært urimelig at skadens alvorlighetsgrad blir brukt som et argument for avkortning av menerstatningen. Jeg mener det uverdig og en uakseptabel behandling. Den som har fått erstatning skal selvsagt ha frihet til selv å vurdere hvordan denne erstatningen skal brukes, og en terminvis utbetaling mener vi bare aktuell dersom det klart i pasientenes interesse. Det skal derfor etter vår oppfatning ikke være anledning til å avkorte menerstatningen i den hensikt å begrense helsetjenestens utgifter i tilfeller der pasienten har kort levetid. Regjeringspartiene har fortsatt en mulighet til å stille opp og forsvare enkeltmenneskets rettigheter mot staten og systemet ved å stemme for Høyres forslag. Stemmer de imot?
vil det kunne bli oppfattet som de forsvarer systemet foran enkeltmennesket, og at de mener en slik avkortning av menerstatningen for de som har kort forventet levetid på grunn av alvorlig feilbehandling i offentlig helsevesen, er akseptabel.